Padling er motbakketeknikken. Det er den vi bruker både slakt oppover og når det er veldig bratt. Så det er kanskje den teknikken som gjør det lettest å forsere bakker. Den er også, er du sterk nok, kan også bruke dobbeltlands, men padling vil du nok prøve deg først i. Generelt for alle teknikker, som jeg også har nevnt på enkellands og dobbeltlands, er at vi har tyngdeoverføring. Så i en bratt bakke stiller det større krav til at du er raskt over fra ski til ski. Her har vi ikke tid til å gli lenge på hver ski, men vi må være raskt over og tilbake. De vanligste feilene i padling er at hengarmen blir for strak og kommer for langt fram. At man kommer litt bakpå og får tyngden mellom skia. Eller at man går enkellands i stedet for padling. Hvem er vi? I Learn to Ski er vi over 80 instruktører over hele landet. Mange av oss er tidligere toppløpere i langrenn, og vi alle gleder oss til å lære deg bedre skiteknikk og skiglede. Vi tilbyr skikurs over 3 uker eller intensivkurs i helgene. På sommeren arrangerer vi turer og rulleskikurs.